Ja, da har vi kommet her til lunsjen, og vi har hatt en kjempetur på veien. Vi har vært ute i hadde en liten etappe ute i havet med litt tøff helikopterfilming, og der var det mye sjø og gud. Så vi var vel eneste katamaran som fullførte helt ut og inn igjen, og det var veldig bra. Og et kanon utsikt innevar, og sett på veldig mye fine leier innevar, og det var veldig fort både innevar og utover der. Nå er det liksom siste turen inn igjen nå her, og det var mange nautiske miler, båt og alt fungerer veldig bra. Ja, det var nettopp det. Hvordan fungerer båten? Og nei, båten fungerer veldig bra. Vi har byttet litt med folk ombord, og alle har vært stor fornøyde. Det er en kjempeopplevelse. De er jo, de smiler jo, selv om vi ikke kjører fullt, så smiler jo de fra øre til øre og synes at dette er helt rått å være med på. Så det har vært kjempepositivt. Så lever vi videre.